I serien kjappe, digge, enkle og smakfulle middagsretter skal jeg I dag lage en toast med crispy svinekjøtt, avokadokrem, chili og sojamarinert eggeplomme. Hørtes ikke det godt ut? Her har jeg en rå pølse fra Metervare I Oslo. Rå pølse fantastisk, og du får det stort sett nå I alle butikker. Det som gøy at jeg skal ta kjøttet ut av skinnet, og da har jeg egentlig en perfekt ferdig krydret kjøttdeig. I tillegg til en digg pølse som må være rå, har jeg pølsebrød, kesam, avokado, egg, sitron fra Amalfi-kysten og rød chili. Så det bare å ta ut dette fantastiske kjøttet. Jeg gir snittet det opp og presser det ut. Sånn. Jeg må bare få påpeke viktigheten av å bruke en rå pølse til dette prosjektet. Bruker du en ferdigkokt pølse, så blir det et ganske tøvet resultat. Så vet dere det. Press utover et stekebrett. Sånn. Bruk gjerne litt olivenolje på begge siden. Inn I ovnen bruk grillfunksjon 250 grader. Dette tar bare en 3-4 minutter. Følg med. Så legger jeg eggeplomma I soja. Og så lar du de marinere I minst et kvarter, men gjerne en time, to eller tre. Desto mer marinade, desto mer gøy smak. Så var det avokadokrem, avokado, litt grann kesam, klippet med salt, pepper og litt deilig sitronjus. Wow, da kjøttet ferdig. Herregud, så godt det lukta. Da skal jeg bare toaste pølsebrødet, og så legge opp. Herregud, det lukter fantastisk. En slags dekonstruert pølse. Åh, sojamarinert eggeplomme. Åh. Åh. Fantastisk gode, enkle, rene smaker. Dette en etterskoletidrett. Det en fredag, en lørdagsrett. Det passer til og med en søndag. Kidsa kan lage dette selv, billigere å lage til mange. Elsker deg. Takk for meg.